Får du tatt det bildet, eller? Se, menneskene lever i virkelig fattigdom. Det er ikke det en bra tekst? Gi de noen penger, Per. Vi må dessverre avslutte arbeidsforholdet ditt. Jeg beklager. Så må du unngå stress og alkohol. Ikke trenger noen penger. De har nok av penger. Kommer du og legger det? Ja, jeg kommer snart. Kjære Gud. Takk for at jeg fortsatt er her. Fra nå av skal jeg prise deg her og bli en bedre kristen enn det jeg har vært. Jeg kjøpte 500 for 50 000, allerede så har jeg solgt for 100 000. Og årets bedrift er webauksjonen. Toilet. I sleep in the douche. This is your... My friend. Six person. Folk kan komme til meg hvis de har et godt formål. Jeg vil ikke gi til hva som helst. Når jeg ser rundt meg, ser jeg moral da, eller ser jeg dobbelt moral? Det viser seg at de bygger nye hus der nede for pengene som de har tjent på tigginga. Dere kan følge alt vi gjør fremover på vår nye hjemmeside, Nyheter fra Sørlandet. Ingen fake news. Hello and welcome to Carbonesh. I hope you had a nice ride. Det skal jo være her et sted. Så her er vårt. Litt av et hus, vi er virkelig ikke fattige. Du må holde kameraet klart. Folk kommer til å bli så forbannet. Tre etasjer.